Det her er Knut Henrik. I 1900, da han ble født, var det opp til nær familie, spesielt kvinne, å gi eldreomsorg. Hadde du ikke familie, måtte du på fattighus eller legd. Her ser du en Knut Henrik og datteren Hanne. Da dette bildet var tatt, var fattighusene erstattet av noe som kaltes for gamlehjem. Men fortsatt var det de fattigste som endte her. Alle andre måtte belage seg på hjelp fra egen familie. I 1960 var det kommet flere institusjoner. Men det var også blitt flere eldre, og fortsatt var mange avhengig av familiens hjelp. Her ser vi lille Caroline. I 1990, da hun ble født, var 30 år med sterk utvikling i eldreomsorgen godt i gang. Carolines generasjon skal gjennomsnittlig leve 30 år lenger enn generasjonen til Knut Henrik. I dag er det 220 000 mennesker over 80 år, og heldigvis lever vi lenger, og vi blir flere. 30 års hardt arbeid har gitt resultat. I Trondheim får vi full sykehjemsdekning allerede i år. Arbeiderpartiet vil at resten av landet skal nå det målet innen 2015. Vi skal bruke de store pengene på de store oppgavene. Alle som trenger det skal få tilbud om sykehjemsplass eller heldøgns omsorg, hjemme eller i omsorgsbolig. Og det er engasjerte politikere i din kommune som skal gjennomføre det. Sammen skal vi gjennomføre dette løftet. Vi nådde målet om full barnehagedekning. Nå skal vi nå målet om full sykehjemsdekning og en verdig eldreomsorg. Men vi trenger din støtte for å klare det.